Hallo. Ja. Hallo alle sammen, og velkommen til Align-dagen 2024. Det er faktisk helt sykt å se så mange folk her i dag. Vi har jobbet både dag og natt for å få denne bilen her klar. Jeg er sykt stolt av å stå her og sammen med dette teamet som står her. Det er helt insane og bra at dere har jobbet den siste tiden, bare siden vi begynte i høst. Så en stor applaus til hele teamet. Når man er med i Align, så blir man jo en del av en veldig stor vennegruppe, egentlig. Og de som kjenner meg veldig godt, de vet at jeg er ikke så veldig god til å holde på hemmeligheter. Og spesielt sånne hemmeligheter som dette her, der det er litt overraskelse og litt gøy. Jeg har faktisk klart å ødelegge 3 overraskelsesbursdager for folk. Så vi har bare blitt enige hele laget at vi bare tar avdugninger med en gang, så ikke jeg stender her og røper meg om alt for mye om denne bilen. Så jeg tenker meg at vi tar avdugninger med en gang nå, egentlig. Ja. Jeg må bare si tusen takk til teamet som har fått bygd denne bilen her. På fredag så han sånn ut. Så det har skjedd litt de siste dagene. Men det er jo tusen takk til de tekniske medlemmene. De har gjort en veldig god jobb med å sette sammen bilen de siste dagene. Men i tillegg har vi jo markedsføring, som har laget de videoene vi har sett på nå, laget presentasjonen. Det er de som poster sosiale medieinnlegg, de gjør en veldig god jobb. Og så har man økonomi som styrer pengene våre. Koster litt penger å bygge en bil. Og så har man People and Organization som tar vare på teamet. Vi har selvkjørende som har startet opp i år, som skal videreutvikle og prøve å få bilen til å kjøre seg selv. Og så har man en IT-avdeling som sørger for at alle systemene fungerer bra, at fildeling er på topp. Så tusen takk til hele teamet, og en varm applaus til alle de. I tillegg så bilen sånn ut i går, klokka 11 på dagen. Klokka 11 på kvelden så han sånn ut. Så da er det en liten gjeng som har vært borte hos Serverwrap, som har hjulpet oss å sette på library, sette på logoer. Så en applaus til den lille gjengen og til Serverwrap. Så skal jeg holde meg veldig kort på det tekniske. Hvis man lurer på noe om bilen, så setter vi bilen bort der etterpå. Og da er det bare å spørre medlemmene våre om det er noe dere lurer på. Men
Vi har gjort noen forbedringer fra i fjor. Jeg var veldig fornøyd med Soline og resultat på konkurranse i fjor. Men likevel har vi spart 80 kilo, cirka. Vi har fått en raskere bil, som har 0-100 på under 3 sekunder. Det må vi teste når vi får den ut og kjøre. Det ble skrevet en bacheloroppgave på batteripakke, så man øker spenningen fra 400 volt til 588 volt. Så man får et mer effektivt system, og batteripakken nå kan levere disse 80 kilowattene kontinuerlig, i stedet for bare peak, sånn som batteripakken i fjor kunne. I tillegg så var vi ganske fornøyd med 28. plass av 120 lag i England i fjor. I år så er vi sikre på at vi klarer å nå topp 10. Så av 120 lag så synes vi at det er ganske bra. I tillegg skal vi på konkurranse i Ungarn, som er en veldig prestisjekonkurranse, så man får målt seg opp mot de beste lagene i verden. Så er det litt sånn, ok, hvordan skal man lage en presentasjon som måler seg med bilen? Så jeg spurte litt medlemmer, hva er det dere synes er det beste med Align? Og da fikk jeg svar at julebordene, de sosiale middagene vi har sammen, turene vi drar på, den vennegjengen man bygger opp med Align, det er kanskje noe av det beste. Og her er et bilde fra julebordet vi hadde rett før jul i fjor. I tillegg så er jo dette verdens største ingeniørkonkurranse. Og da er det gjerne 600 lag i Europa. Og vi møter jo folk fra hele verden når vi drar på konkurranse. Men i tillegg så møter vi jo norske lag. Her er et bilde med de fra Stavanger i fjor. Og i tillegg har vi besøk av Helix NMBU her i dag, som er et lag, nyoppstarterlag i Ås. Så man blir venner i teamet, men man også får venner på tvers av andre universiteter. Og det er ganske kult. I tillegg så var det noen som sa at man får jo møte industrien, man får møte sponsorer, man får se liksom hva er det som er mulig å produsere, man får sette det til livet i en bil. Vi har jo noen av sponsorene våre på stand her i dag. Og tusen takk til sponsorene våre. Jeg tror jeg kunne stått her og snakket hele dagen hvis jeg skulle fortalt om hva alle gjør for oss og hvor viktig dere er for oss. Men her er i hvert fall alle gull- og sølvsponsorene våre. I tillegg så har vi jo en del bronse- og servicesponsorer som hjelper med småtjenester, rabatter, det er for produsert småting da. Og totalt i år så har vi 69 sponsorer, og det er ganske sykt. Så tusen takk til alle dere, og en liten applaus der. Men uten JBU så hadde det ikke vært noe alene. Jeg tror kanskje ikke det hadde vært et universitet her i Grimstad heller. Og dette er den viktigste sponsoren vi har hatt. Dere har vært med siden oppstarten. Enten om vi skal bestemme i Stavanger og glemme Solan som vi skal ha med oss, og ringe kvelden før, stille Trond opp og vi får hentet bilen, eller om vi trenger en tilhenger til å transportere bilene med, eller om vi trenger en motorsag, så stiller dere alltid opp for oss. Så tusen hjertelig takk. Og så vil jeg gjerne ønske Johan Martin opp på scenen. Fantastisk. Ja, jeg tror vi må bare ta en applaus til for det underverket her. Nei, vi er så stolt til å kunne være med i den reisen med dere. Ja, men tiden flyr. Nå er det 7 år siden, jeg tror det var mars i 2017, dere satt i gang med denne ville tanken og begynner med dette. Og for hvert år så overgår det året før med både ambisjonsnivåer og ta læring fra bilene før. Og nå står vi med det her som ser ut som det kunne rett og slett vært en del av Formel E. Og det må få oss ekstremt... Det er trolig hva dere har gjort, Sander og teamet dere bygde opp etter koronaårene, hvor dere måtte bygge opp igjen og du ser det lagånden som er mellom dere, og på tvers av fakulteter, studieretninger, campuset, og du ser det, ja, som sagt, tydelig hvor gøy dere har det sammen, alle sammen. Og det er jo når dere skal ut i deres videre karriere, med mindre det er flere som tar flere mastergrad og doktorgrader for å bare være med videre for flere biler,
så det utrolig lærdom det kan ta ut, og fortrinn det kommer til å ha som arbeidsgivere, som kommer til å, noen der blir gründere, som kommer til å ha utrolig det erfaring som ja, du kan ikke måle hvor viktig det kommer til å være for deg, hva det kommer til å gjøre for dere. Så det skal du ha. Og så, jeg må si, det igjen jeg sagt det vet, og det er ikke sånn du nevnte i start, at det er alt for markedsføring, teknisk, mekanisk, elektrisk, IT, og nå til og med kunstig intelligens, robotics. Og skal etter ryktene skjønt at det her skal snart ut, og du sa i start at det skal begynne med selvkjørende i tillegg, og det er helt vanvittig. Så jeg tror han selveste Elon Musk kan burde ta turen her og begynne å rekruttere for Universitetet i Agder. For det er vanvittig bra. Og det er jo modig i tillegg. For det er jo helt, i det hele tatt tør det. Hvis du trenger en testkanin, skal jeg sitte inn og du kan kjøre meg rundt uten at jeg skal holde på rattet. Og igjen, det blir sagt flere ganger, og det er jo, vi ser og hører at dere er jo den viktigste rekrutteringskilde til UiA. Og vi er så stolte der, og det følger veldig vår visjon, stolthet til å utvikle, og jeg må alltid gjenta, Mikael, det er jo, we love Align Racing. Og Mikkel lover igjen fra Storeeigra som sier at bilen og tilhengere og motorsaver er klar for dere nå som helst. Men viktigst av alt nå at ja, nå skal det sikkert ut til å teste litt, og det er ikke så lenge til før dere reiser ned til Europa på de 3 turneringer i år, konkurranse. Det var 2, ja, Ungarn og Storbritannia. At dere må kose dere med konkurransene og være sammen. Og ikke minst hvor reisen er da, det er kjempegøy. Så med det så sier takk for meg og lykke til igjen. Vi må ha en applaus for Align Racing. Tusen takk for støtten som vi får av dere. Vi setter utrolig stor pris på det. Nå skal vi høre fra vår ambulansesjåfør og fakultetsrådgiver, som har vært med oss på konkurranse i både Italia og England, Jon Hustad. Hello everyone. First I'll say a couple of words in English due to the fact that we indeed have an international audience with us. We are streaming currently. First and foremost, my greetings and well, best wishes and congratulations to our international students who are watching from Austria, our team members Rafael and Johanna. We are extremely proud of what you have achieved. Look at this. This is awesome. Also, on the interwebs, we have a bunch of people from the University of Manchester watching us now. From Manchester Stinger Motorsports. I wish you all the best of luck with getting your car done in time, and I look forward to see you on track, and also, of course, in the pits. Yes. Then I'll switch to Norwegian. Turen i fjor var en knallsuksess. Her er noen av de resultatene vi hadde, kan du si. I fjor var det første laget med elektrisk bil som kom igjennom teknisk kontroll i Italia. Og det er rake kontrasten sammenlignet med El Tempo Gigante, hvor vi kom gjennom med nød og neppe og med nebb og klør for å komme fram til startstreken. Det var... Pipa hadde fått en helt annen lyd med Soline i fjor. Og ikke nok med det, når vi da dro videre til Storbritannia, så slo de til å hooke en 3. plass i kategorien efficiency, altså energieffektivitet. Det vil man da si at det var kun 2 biler i hele startfeltet som klarte å gjøre noe bedre enn det vi gjorde. Det er en prestige, all right. Og sist, og absolutt mest, vi dannet minner for livet. Vi kommer aldri til å glemme den turen. Yes, indeed. Jeg må bare lene meg litt på slidene. Det er litt uprofesjonelt, men
Det er lett å glemme ting når du står og ser på sånt som det er. I fjor, på høsten, så har vi da gjennomført 2 prosjektoppgaver innen faget TFL 300. Vi har hatt en prosjektoppgave på aerodynamikk, som dere kanskje ser. Vi har også gjennomført en grunnmursoppgave på dette med selvkjørende bil, dette er 2 oppgaver som endrer inn rapport som resultat, og de fikk da respektive nest beste og beste karakter. Pågående prosjekter. Mens vi sitter her og godgjør oss, så skrives det en bacheloroppgave om dette med å utvikle en batteripakke, og ikke minst testing av battericeller, som skal i den bilen vi drar på konkurranse med. Så før vi drar, så har vi en forventning om hva disse cellene kommer til å yte. Og en masteroppgave som også jobber videre med å danne grunnmuren for selvkjørende bil. Så det er det vi holder på med for tida, akademisk. Og så en stor, koselig sideobservasjon. Vi ser at det er stadig flere medlemmer av Align Racing som velger å gå videre og ta en høyere utdanning, en mastergrad, for å få lov til å kunne fortsette med det flotte studielivet og Align Racing. Dette her er en utrolig god win-win-situasjon for universitetet, og så klart for studentene. Yes. Ja, og jeg kan bare ikke få sagt det nok. Tusen takk til alle støttepersoner og sponsorer som ser det jeg ser i disse studentene her. De er verdt hver krone, og det er noen fantastisk flotte mennesker. Tusen takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Jon. Vi setter veldig stor pris på all hjelpa vi får av deg, og når du dukker opp på kontoret, og vi kan alltid spørre Jon når vi har noen spørsmål. Nå vil jeg at alle som har vært med i A24 kommer opp på scenen, så de kan ta imot litt applaus. Så det er sammen med denne gjengen her da, som vi har bygd denne fantastiske bilen. Så en stor applaus til dette teamet. Og så bare helt til slutt, så vil jeg på vegne av alle vi som stender her nå, ja, bare takke for alle som kom. Vi har sponsorene våre her på besøk i dag, så besøk deg og snakk litt med deg. Og så hvis du ikke lurer på noe om bilen, så er det bare å spørre oss, så skal vi svare etter beste evne. Tusen takk!